Nei, hvor er det du har lagt mobilen? Jeg hadde den jo. Så jeg ringer den. Nei. Hvordan blir det nå da? Ah! Ikke ta meg på tisjen. Ja, det går jo også an. Hei, folkens. Jeg ville bare si at den videoen her er en stund siden jeg har spilt inn. Det er den gamle leiligheten jeg har spilt inn den videoen her med Nelly. Og nå har vi flyttet. Men jeg har vært treg på å redigere, så det er derfor han kommer nå. Men jeg vil bare ha den ut, sånn at i hvert fall dere kan få den. Så her er den. Kos dere. Skal jeg sitte på den siden? Ja. Du sitter på den siden du vil. Skal vi bytte plass? Ok. Jeg må sitte på høyre siden, eller? Høyre siden. Det er som jeg nettopp har våknet, men det gjør jeg jo ikke. Ja, var det. Ja. Var ikke det. Du var akkurat på overnappen. Nesten. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal igjen. Jeg er her med Nelly Krogstad fordi at dere elsker Nelly, og dere spør om Nelly hele tiden. Det er hyggelig. Jeg får alltid spørsmål om Nelly, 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 Nelly og Nelly. 50-60% av spørsmålene mine er om deg, og det vi driver med. Det vi driver med. Det hørtes veldig feil ut, men du skjønner, altså, om vennskapet vårt, Nelly, at du bor sammen. Folk lurer, og jeg sa til Nelly at, vet du hva, kan vi ikke bare lage en video? Og så svarer vi på det en gang på alle, fordi at vi er ganske lei å få de samme spørsmålene hele tiden. Og da kan vi begynne å henvise til den videoen her, hver gang noen spør. Ja, ikke sant? Da kan vi bare linke den videoen her til hver eneste kommentar på YouTube som spør, er det det samme? Da blir man jo litt lei. Ja. Så jeg la ut på Instagram min, stille oss gjerne noen spørsmål om oss, vennskapet vårt, og det gjorde Nelly også, og hun fikk inn 20 000 svar, og jeg fikk inn 20. Ja. Så vi skal lese opp de nå, og svare på dem. Nei, vi skal bare lese de opp, vi skal ikke svare på de. Jeg tok han! Vi kan jo starte med da, det spørsmålet vi fikk mest, er det sammen? Vil du svare på den, eller? Ok, ja, vi er sammen. Nei. Nei! Vi er ikke sammen. Vi er ikke sammen, og det spørsmålet får vi hele tiden. Og uansett hvor mange ganger vi nevner det i videoer, Instagram, Snapchat, overalt, så blir vi fremdeles spurt om det. Ja. Man får jo nye abonnenter og sånn. Ja, ja. Men det er fremdeles de samme som spør. Ja. Og det er veldig frustrerende. Nå har vi kjent hverandre i 3,5 år, cirka. Og vi har aldri, i hvert fall ikke fra min side, jeg kan ikke snakke for deg, hatt den romantiske tiltrekningen til Nelly, bare vennskapelig fra min side. På kamera! Men jeg regner med at det er likegyldig, så hadde vi ikke vært så gode venner som jeg tror. Nei. Nei. Og så er det en del som har spurt hvor er det vi møttes for første gang, og det har vi jo nevnt før, men kanskje ikke sånn altfor ofte. Det er ganske mange som lurte på det også, faktisk. Ja, altså jeg og Nelly, vi bodde i Oslo, nå var det du flyttet til Oslo? 2016. Ja, og det var vel, da bodde jeg i Fettsund, men jeg gikk på skole i Oslo, så jeg var veldig mye ute på byen her, og jeg var veldig mye i Oslo, jeg vanket her, så å si, hele tiden. Så var vi på et utsted i Oslo som heter Elsker, og der var Nelly med Ole Johannes, og jeg var der med noen fra filmklassen. Og så var det vel Ole Johannes som jeg tråkket på, og i hvert fall jeg møtte Ole Johannes først, og så kom vi i snakk, og så var Nelly med Ole Johannes. Ja, men du tråkket han på foten. Ja, det gjorde jeg. Ja. Jeg skadet Ole Johannes, trodde jeg, men det gjorde jeg tydeligvis ikke. Så da, det var sånn vi kom i kontakt. Ole synes jo Markus var veldig søt, så jeg tror det var derfor Ole ble stående og snakket med Markus. Ja. Og jeg hadde rødt hår, og Markus er jo jenter med rødt hår. Ja, så jeg la veldig godt merke til håret til Nelly, og det hadde jeg egentlig i tankene mine i 10 minutter, etter jeg skjønte at Aromatisk. Og det første bildet vi tok, det er det her. Det er jo ikonisk bildet. Det er veldig ikonisk. Ja, det har vi delt mange ganger. Så det er fra den første kvelden vi ble kjent. Og etter det har vi egentlig vært sammen så å si nesten hver dag. Ja, vi har hengt utrolig mye sammen. Veldig mye. For aldri nok. Skal vi se, mest positive og negative med hverandre. Skal jeg starte med deg da. Det som er mest positive med Nelly er at hun er den personen jeg er mest komfortabel med i hele verden. Den personen jeg føler meg mest trygg med. Og hun sier, altså det som er så der med Nelly er at hun sier ting rett ut sånn som det er. Hvis jeg vil ha en mening om noe, hvis jeg lurer på noe, så kan jeg alltid henvende meg til Nelly. Jeg får råd, og hun er utrolig empatisk fordi hun bryr seg om hun flytter fjell fordi hun virkelig er glad i. Så jeg er veldig glad jeg har deg som en venninne, Nelly. Det verste er at hun er jævla surrete, egentlig. Altså, det er kanskje litt sånn der... Guys find it charming, but ok! Jeg har ikke tallet på hvor mange ganger vi har leitet til det jævla bankkortet ditt. Snus, husnøkler... Nei, hvor er det du har lagt mobilen? Jeg hadde den jo. At du ikke har rotet bort deg selv, det skjønner ikke jeg. Jeg synes egentlig du er hakket mer surrete enn meg. Jeg tror det er fordi jeg sover så mye at jeg ikke rekker å surre bort meg selv. Nei, da. Det mest positive, eller det er mange positive sider ved Markus, men det som utfyller meg da, er at han er så eventyrlysten. Det er sånn på en måte, det finnes aldri et kjedelig moment med Markus. Det er sånn, for eksempel hvis jeg er på byen, så ser jeg på Snapmap at han er i Nittedal. Det er sånn, han er overalt, og han elsker å bli kjent med nye folk, og det er en veldig fin utfordring for min del, at du er så på å bli kjent med folk, for det på en måte hjelper meg litt å bli kjent med folk. Altså at du er veldig empatisk,
menneske du også, bryr deg veldig mye om de rundt deg. Du er flink til å gi mennesker en sjanse, føler jeg. Du gir alle en sjanse. Det sånn, ja, kanskje den personen litt rar, men vi prøver og så ser vi. Jeg veldig sånn dømmende. Jeg sånn, nei, det ikke jeg blir kjent med. Men det som veldig fint med oss, vennskapet vårt, egentlig at vi utfyller hverandre veldig bra på de områdene. Det derfor vi passer så godt sammen. Ikke sånn, men liksom du skjønner. Altså, ja, ja. Personlighetene våre passer så godt sammen. Verste, lista lang. Lista ganske lang. Hadde lista vært skikkelig lang, så hadde jeg jo ikke giddet vært venn med deg. Men nei, fordi du irriterer deg mye, kan irritere deg mye om mennesker. Ja, men, ja. Ja. Men du er overkommelig. I'm short on cash nå, så jeg må være snill med han. Noe av det som er negativt med Markus er at han er veldig naiv. Som jeg sier så er han veldig flink til å gi folk en sjanse, og kanskje feil folk en sjanse. Noe som kan være skummelt eller nesten farlig, og jeg er noen ganger litt redd for deg når vi er på byen. Fordi at det er mange ganger jeg har gitt folk en sjanse. Og så har det ikke gått så bra. Nei. Nei. Så det, men da er jeg veldig glad for at jeg har deg igjen. Ja. Da er du litt sånn der skeptisk til folk. Ja. Og så kan vi fylle hverandre inn der. Ja. Liksom. Men en side som vi er veldig like på, og som ikke matcher, det er at vi begge kan være litt sånn der, hvis jeg sier sånn, Markus, nå synes jeg at det var skikkelig teit, og så kan han si sånn, ja, men du også, bla bla bla, og så kan jeg si, ja, men du igjen, bla bla bla, og det kan bli litt sånn negg, ja, men det er bare sunt, føler jeg også, ja, man kan ikke ha det på roser hele tiden, liksom. Nei. Og så er det egentlig sånn, ja, Nelly, merker vi en gang hvis vi på en måte, at om det er en sånn negg, så bare går det gjerne 5-10 minutter, og så kommer den ene bort og sier, det var ikke sånn ment, liksom, og så, nei, det var ikke sånn ment, sorry, og så, 10 minutter, 12 minutter maks. En annen ting som også er negativt, men som jeg også har, er at du kan være litt bråsint. Mm. Hvis du ikke får til en ting, eller plutselig ikke finner noe, eller noe velter eller knuser, så blir det sånn... Aah! Og sånn er jeg også. Spesielt på altså, begge to teknologi, eller... Lader ikke funker, ja. Så vi er ganske like på det området der. Men da føler jeg at når den ene er sånn, så er den andre flink til å roe den andre ned. Ja, og, men hadde situasjonen vært motsatt, og du hadde vært sur, så hadde jeg roet meg ned, selv om hvis det hadde vært min situasjon, så hadde jeg klikket igjen. Ja, du er flink til å roe hverandre ned da. Ja, så vi, ja, som sagt, vi utfyller hverandre veldig bra. Ja. Han fyller hullene mine. Hvorfor er det ikke sammen? Nei, det er vel fordi at vi ikke passer sammen sånn romantisk kjemimessig. Nei. Der har du grunn til det. Man merker jo ganske fort det når man er i et vennskap at liksom det er ikke noe mer enn det. I need a man. This is a boy. Nei, hva snakker dere mye om? Det spørsmålet synes jeg var litt interessant. Ja. Fordi hva er det vi egentlig snakker mye om når vi er alene? Det er jo egentlig mye om hva som skjer i livene våre, ja. Situasjoner rundt oss. Ja, vi gjør veldig mye narr av TV-karakterer. Det er vi veldig glad i, så fra Kongsvik til... Mot i brøstet. Mut i brøstet. Mut i brøstet. Og så har vi masse sånn der intern humor, at vi snakker dialekt og dansk og... Ja, teie. Teie, pipestemme, nøgle, nøkler, ja. Det er mye... Men så kan vi plutselig begynne sånn, en kveld her så satt vi... Spilte noe, et eller annet på mobilen eller noe, og så kom det opp masse sånne spørsmål som fikk oss til å tenke mer sånn sofistikert. Ja, det var kjempegøy. Så plutselig så kan vi begynne å drodle over livet, hvordan det funker, og psykologi og liksom, ja, ja. Litt sånne ting da. Filosofi. Fordi, ja, for vi er ganske like på det, føler jeg. Og så er, kan vi, ja, så vi kan spore helt til å være kjempedype, og så kan vi bare neste minutt igjen snakke om Teie. Ja, det er en intern glede for neste sommer med hun Anke som sier Teie! Teie, det er ferie! Ja, for det er jo ferie! Det er ferie, Teie! Jeg skal ikke jobbe. Terje, det er ferie! Terje vekker. Når fikk du vite at jeg ikke var heterofil? Det skjønte vi når vi møttes på gaybar. Ja. Nei, men jeg tror du nevnte ganske fort at du var panfil. Ja. Men det er ikke det, det, er ikke det jeg åpner med når jeg blir kjempe ny. Nei, hei, jeg er panfil! Hei, jeg heter Markus, jeg er panfil. Jeg visste jo ikke om Nelly var hva Nelly var, liksom, men det er ikke sånn jeg stusser om en gang jeg møter folk. Nei, jeg ville... det kom opp naturlig i et samtaleevne, ja. Tror jeg. Ikke sant, sånn som det vanligvis er. Men også screenshot jeg med iPhone. Her og her. Ja, okay. Har dere sett hverandre nakne? Nei, jeg tror, har jeg... Nei, jeg tror ikke jeg har sett deg naken. Alex har sett meg naken med erigert penis. Ja. Jeg har sett Nelly naken i den forstand at hun har kommet naken inn på rommet mitt og skal låne kondomer. Det har hendt at jeg har hatt med et one night stand, og så har ikke jeg kondomer, og så jeg løper inn til Markus, han er helt bollefull. Så da går jeg tusler nedover gangen sånn her, og bare, kan jeg låne? Men da er det mørkt, og det er liksom ikke sånn, Nelly, kan jeg låne kondomer? Ja, sant, det er det. Fordeler og ulemper ved å være ulikt kjønn når det kommer til vennskapet. Har det noe å si? Nei. Nei. Jeg behandler deg likt som jeg behandler Isabelle, for eksempel. Ja, ja, men det som er ulempe da, at alle tror jeg er sammen. Til og med faren din, ja. Jeg trodde vi var sammen. Ja, jeg bare sånn, hva tar med Markus? Er det kjæresten din? Er det kjæresten din? Jeg sa, nei, det er ikke det! På visning tror vi er sammen. Ja, og... jeg sliter med syster av til, la på eggstokken, og så kan ikke jeg spørre Markus om, hvordan er det når du har hatt fisk, gjør det vondt? Nelly kan ikke låne sminke av meg, liksom. Nei. Fordi det eneste jeg har er en hårspray og... Ja, det er det du har. Jeg kan ikke låne eyeliner, liksom. Nei, da... Du har strikker? Ja.
Og vi går basically i samme klær. Du har hoodies som jeg kan låne og bukser til og med, liksom. Ja, så det er jo, ja. Har skjedd. Hvis jeg sover dere noen gang sammen? Vi gjorde det vel mer før, når vi ikke bodde sammen. Ja, da når Nelly bodde i Oslo og jeg bodde i Fetsjøen. Ja. Fordi da overnatte jeg ganske mye hos Nelly, når jeg ikke fant noen andre å ligge hos. Da var jeg god nok. Hvem er verst på fylla? Vi er verst på hver vår måte, føler jeg. Altså, vi har god kvalitet i fylla, eller det er vel ingen som har det, men vi har god kvalitet på fest, og vi har noen ganske dårlige. Markus... Jeg blir veldig likegyldig til ting. Han blir, ja, han blir helt fjern. Han blir sånn, altså jeg kan bli slått av noen, og så kan jeg... Det har ikke skjedd da, men Nei. Det har skjedd noe sånn alvorlig. Jo, jeg ble jo dratt ned. Ja. Fra en sånn der, på Heidis, så kan man stå oppe på bord og sånn, og så var det noen fyrer som ikke likte meg, fordi at jeg hadde reservert et bord, og så skulle jeg ha det bordet når jeg kom, og da dro de meg ned i beina og sånn, så forklarte jeg det til Markus, og han var sånn... Ja, jeg må tusla videre. Okay. Han er veldig i sin egen verden. Ja, Nelly på fylla kan jo si fra. Ja, jeg ble veldig ærlig ganger 10 i fylla. Ja. Men det er jo egentlig positivt, for hvis noen behandler deg som ditt, så har du rett å... Jeg sier ifra, og jeg står opp for meg selv, det gjør jeg. Men jeg ble veldig høylytt, og så ble jeg veldig seksuell. Ja, men jeg ble veldig sånn danser sånn, og... Og jeg nærkontakt med alle, kyssing og klemming, og... Ja. Så vi er jo to grusomme mennesker, begge to. Det er vi. Ja. Hva er det sykeste dere har gjort sammen? Ja, Nelly, vi har liksom ikke vært på noen sånn ferie, eller Nei. Det er egentlig trist, fordi da har vi snakket om at det hadde vært dritgøy. Ja. Vi har ikke vært på Kiel-ferie sammen. Nei, det har vi ikke. Det burde vi jo gjort. Markus er veldig hjemmekjær. Ja, veldig. Så jeg har prøvd å få med på sånne utenlandsreiser og sånn, men det er ikke så enkelt. Nei. Men jeg tror at noe av det som er mest sånn adrenalinkick var når vi... Ja. Og det la jeg jo ut på YouTube, og jeg... aldri hatt så sinte foreldre før. Nei, det er alltid et eventyr å dra til med Nelly. Ja, alle byturene er syke i seg selv. Vi har så mye syke historier at vi kan sitte her i mange timer. Ja, det vil jeg tro. Har du noen gang kyssa? Ja, det har vi. Det har vi jo til og med bilder. Det har jeg jo lagt ut også på Instagram, da tok det jo helt da. Ja. Er dere sammen? Nei, dere legger inn bildene, da er dere kjæreste! Pleier dere å ha store krangler? Nei. Nei, det gjør vi ikke. Det går aldri så langt. Vi kan være uenige, og så går jeg litt mer i angripsposisjon, fordi at jeg blir fortere irritert, eller jeg blir ikke fortere irritert kanskje, men jeg tør mer å si ifra enn det du gjør. Ja, du sier ifra, du er flinkere til det. Altså, jeg kan si ifra på litt krass måte, og da... Jeg merker veldig fort når Markus blir ukomfortabel, og da tar det gjerne 10 minutter, et kvarter. Det skjer aldri en edru, så å si, men mest sånn på fylla. Fordi jeg har vokst opp altså jeg har... Så å si aldri kranglet med mamma, ikke av søsken. Jeg er veldig sånn, hvis noen står og skriker til meg, ikke skriker da, men snakker hardt til meg, Høyneste. Så blir jeg veldig sånn liten og, ja. Jeg ser tissen. Går dere på do i lag? Ikke samtidig, men vi kan begge være inne på do. Men vi sitter ikke oppover hverandre. Vi sitter ikke og tisser i krysset. Nei, jeg står sånn. Så sitter jeg sånn. Det skjer ikke. Nei. Er det noe dere er kleine for å spørre hverandre om? Nei. Egentlig ingenting. Det er ikke noe som er kleint å snakke om det her, eller sant? Nei, jeg føler ikke det heller. Alt er veldig naturlig. Ja. Og du tar det så bra, liksom, uansett, så jeg føler ikke... Men jeg synes jo ikke noe er kleint, egentlig. Nei, jeg synes ikke så mye er kleint, det er. Vi kan snakke om det venstre. Ja. Har vi sagt hvor lenge vi har kjent hverandre? Ja, da har vi 3,5 år. Ja, februar 2017 ble vi kjent. Hvordan er det å være så nære venner samtidig bo med hverandre? Det kan... Altså, det var jo en risk vi tok, fordi jeg har bodd med flere som jeg ikke... Eller som jeg har vært venn med, som på en måte ikke det har klikket med, når vi har bodd sammen. Ja, vi snakket jo om det, at det her kan faktisk ødelegge alt, liksom. Mm. Fordi at når man bor sammen, kan man få fram det verste i hverandre. Ja. Men det har gått overraskende bra. Det har faktisk gått veldig bra. Og det tror jeg, for at på noen punkter så er vi veldig forskjellige. Ja. Og så liker vi å være mye på rommet for oss selv, og sånt der. Ja, vi er glad i vår alentid, og vi er glad i oss sammen, liksom. Så det er en fin balanse der, og... Ja. Ja. Har dere sexa? Bruker folk det ordet? Tydeligvis. Nelly? Ja? Vi glemte jo å svare på det spørsmålet vi fikk mest. Har vi sexa? Svarte aldri Nei. På det. Vi svarte aldri på det. Vi har ikke sexa. Nei. Nei. Takk. Hadde dere hatt one night stand hvis dere møtte hverandre på byen og ikke kjente hverandre? Det var jo akkurat det som skjedde. Altså ikke at vi hadde one night stand, men at vi møttes på byen uten å kjenne hverandre. Ja, og vi merket da veldig fort at her er det ikke noe sånn type kjemi. Her er det kun vennskapelig, i hvert fall på min side. Men altså, man vet jo det. Når du tenker på din beste venn, så tenker du ikke sex, liksom. Nei. Det er bare rart. Ja, ikke sant? Uansett kjønn. Man merker jo veldig forskjell om man er venner eller om det er noe mer, på en måte. Ja, ja. Uten at det er noe logisk forklaring på det. Det bare er sånn, på en måte, da. Herregud da.
jævla naboen, han så deilig å ha på skateboarden. Faen, eller? Og kan jeg ta en tyggis, Nelly? Selv om du har litt... Har ikke jeg sett sånn at jeg tyggis? Hvis Nelly ikke hadde hatt muligheten for å få barn, hadde du hjulpet henne? Dette er litt gøy at det kommer opp, fordi vi drev å snakke om det for noen dager siden. Sånn der, herregud, hvis vi single når vi er 40, så må vi jo skaffe barn sammen, eller? Ja, ikke bare være med katter liksom, og hverandre. Da må vi gjøre, da må vi liksom gjøre noe mer, da. Ja. Nelly, men det som hvis Nelly ikke kan få barn, så kan ikke jeg hjelpe deg med å få barn. Nei, men det sikkert sånn hvis jeg ikke får meg kjæresten, da. Ja, ikke sant? Og da, selvfølgelig. Og hvis jeg og Nelly single til vi 40. Ja. Og, nei, 40. Ja, det litt... Det er litt sent, da. Ja. Litt sent, ja. Å få barn. Det litt sent. Faen! Det jo par som er sånn der, som har fått barn, som bor i hver sin enda, hvert sitt hus, og liksom. Ja. Så har de ungen, liksom. Flyende frem og tilbake. Og det jo dritkult, liksom. Så absolutt. Men helt ærlig, så tror jeg ikke Nelly har noe problem med å finne en barn i fremtiden. Nei, vi får se. Ja, det var videoen, folkens. Tusen takk for at du så på. Jeg håper at dere fikk svar på noe av dere lurte på nå. Vær så snill, ikke spør om jeg er sammen i kommentarfeltet. Nei. Og så kan dere stille spørsmål i kommentarfeltet om det er noe mer dere lurer på. Ja, så kan vi svare på det. Ja. Ja. Tusen takk, folkens. Og sjekk ut min nyeste video også. Da sjekker jeg sæden min, Nelly er med der også. Det var veldig gøy hvis du ikke har sett den enda. Og så må du følge Nelly hvis du kommer fra min kanal, men det gjør du sikkert fra før. Link i infoboksen. Og så snakkes vi i neste video. Shalabais! Hejdå! Shalabais! Snuggeri-gudu. Snuggeri-gudu. Nille. Snuggeri-gudu. Gjorde det.